Nå står jeg med Bergen Nord-trener Mathias Makori Lunde. Det er nettopp spilt kamp mot Fana. Hva det, oppsummerer du kampen alt i dag? Nei, i dag så er jeg veldig skuffet over spillerne våre. Jeg synes de fleste leverer mange hakk under pari, og det er fullt fortjent at Fana vinner mye. Det kunne sikkert blitt litt mindre hvis vi hadde lagt oss litt lavere for å begrense tapet, men nei, utrolig skuffet over vår egen prestasjon i dag. Og, ja, det var jo en situasjon i første omgang som der vi føler oss veldig snytt for straff og rødt kort. Det er klart, hadde vi fått det på 1-0 til Fana, så kunne ting sett annerledes, men ja, vi er veldig dårlige i dag. Hva tenker du om resten nå? Det er jo begynt å bli en del poeng opp til toppsiktet av streken. Ja, nå har jo vi Os i neste, og så har vi Vestfossen etter det, og jeg tror at vi må nok vinne begge de, eller i hvert fall vinne mot Vestfossen og så ta ett poeng mot Os. Så det blir tøft. Så vi får bare gjøre det beste. Jeg må bare si, jeg er utrolig skuffet over Mats Wahlberg på Fana sin oppførsel etter kampen. Jeg synes han viser en veldig respektløs holdning overfor oss i Bergen Nord. Det er ikke verdig en fantastisk klubb som Fana er. Så det synes jeg er skuffende å se etter kampen. Det var Gunnar, så takk skal du ha for å lykke til videre. Det, takk.